Yes, det ble en strålende lørdag i går. Mye fin fotball på TV-en fra Russland. Men ikke minst, dagens dobbel. Rett inn, 19 i odds, fine penger tilbake. Er nå to strake. Spørsmålet er, kan jeg gjøre som Valle Mathis, Cristiano Ronaldo? Legg på til et hat-trick. Vi får se i dag, det er Forus igjen. Dagens dobbel er mitt fokus, og i dagens dobbel 1, der skal vi igjen bruke tre hester. Jeg tror vi kommer veldig langt med det. Vi skal ha hest nummer 6, Gin & Tanic. Vi skal ha hest nummer 9, Linz Tanic. Og vi skal ha til slutt nummer 11, Wayne Brogaard. Vinnerhesten som var så strålende i fjor, ikke fått det helt å stemme. Jeg tror den kan få et fint løp i dag. I andre avdeling så blir det en stor favoritt, regner jeg med. Det er Highland Breeze, strøket ned et spor. Det er en fordel. Den bør forsvare sitt favorittstempel, mener jeg. Og vi bruker den som banker i DD2. Tre rekker. 50 kroner rekker. 150 kroner. Lykke til.